Hei, i dag skal jeg vise dere hvordan man bruker Truma Kombi i en bobil, så vi går bare rett på sak. Her har vi Truma Kombi kontrollpanelet. På panelet så har vi en tilbakeknapp, så har vi et hjul som vi kan snurre på og trykke inn. Her har vi en svart strek over streken, så det er ingen symboler nå. Det sier meg at vi ikke har i gang hverken varme eller varm vann. For å komme til menyen så trykker jeg inn hjulet. Da får vi diverse symboler, og de blinker. Så kan jeg vri meg bort til den jeg har lyst å gå videre inn på. På bilen her har det som heter Truma Kombi E. Vi kan kjøre varm vann og varm luft på både gass og på strøm. Går jeg inn på den først. Da har vi valget mellom å kjøre gass. Da har vi 6 kW, 6000 watt. Jeg kan kjøre den på Mix 1. Da kjører vi 6 kW på gass, 900 watt på strøm. Jeg kan sette den på Mix 2. Da kjører vi 6000 watt på gass og 1800 watt på strøm. Jeg kan kjøre den på L1. Da kjører vi kun 900 watt på strøm. Eller L2. Da kjører vi 1800 watt kun på strøm. Skal jeg bruke L2, L1, Mix 2 eller Mix 1, så må jeg være tilkoblet landstrøm, altså på en campingplass. Hvis jeg skal fricamp, så må jeg bruke gass. I tilfelle her så er jeg ikke tilkoblet strøm akkurat nå, så da velger jeg gass, trykker inn for å bekrefte. Da kan jeg gå videre bort til det første symbolet, som er bobil med en termometer i. Det er varmlufta i bilen. Trykker meg inn på den menyen, den står av nå, så velger jeg ønsket antall grader opp til 30 grader. La oss si jeg ønsker 24 varmegrader her nå. Trykker jeg inn hjulet. Det som skjedde nå, på den øverste streken, så kom det en flamme. Det indikerer varm luft. Og i tillegg kom det en gassflaske som indikerer at det går på gass. Og den siste indikerer viftehastigheten. Nå begynner flammen å blinke. Nå starter varmlufta. Og da vil den flammen begynne å blinke helt til vi oppnådde ønsket temperatur, i dette tilfellet 24 varmegrader. Nå har jeg satt i gang varm luft, men hvis jeg i tillegg vil ha varm vann, så må jeg gå inn på menyen igjen, så vrir jeg meg til symbol nummer 2, som er termometer i vann. Trykker meg videre inn på den. Da kan jeg, nå står det av, da kan jeg enten sette på Eco, det er 40 grader varmvann. Jeg kan sette på Hot, som er 60 grader varmvann. Det er den som er mest vanlig å bruke. Eller jeg kan kjøre den på Boost. Setter jeg den på Boost, så det som skjer er at da konsentrerer den all energien sin om å varme opp vannet i 20 minutter, før den går tilbake igjen til, og da har vi oppnådd 60 grader varmvann, og da går den tilbake i tillegg til å varme bodelen. Som dere så nå, så hopper vi ut til menyen igjen. Det skjer hvis jeg ikke rører noe på en stund. Nå går jeg inn på menyen, for nå vil jeg ha på varmvann. Setter den opp på 60 grader varmvann, som er hot. Trykker jeg inn for å bekrefte. Nå fikk vi et nytt symbol opp på topplinja, og den også begynner å blinke, som indikerer oppvarmingsfase. Det er på varmvannet. Begge de øverste symbolene vil slutte å blinke når vi oppnådd 60 grader varmvann og 24 varmegrader i boenheten, som jeg stilte inn panelet på nå. Videre så kommer vi til symbolet om jeg skal bruke gass eller strøm. Nå har jeg allerede valgt gass, det gjorde jeg først. Går jeg videre til vifta. Da kan jeg enten sette den på Eco, eller jeg kan sette den på High. Da blir det fortere varmt i boenheten. Jeg kan også sette den på Boost. Da bråker selvfølgelig vifta mer, men da blir det fortere varmt. Gå tilbake-knappen. Nederst her så har jeg en timer-funksjon. Jeg kan vise dere for å stille inn. Da må jeg velge starttidspunkt. La oss si jeg vil at timeren skal starte klokken 20:00 i kveld. End, når skal den slutte? Da lar jeg den stå på 23:00. Hva skal skje mellom klokken 20:00 og 23:00 i kveld? Da får jeg valget først om jeg vil ha varm luft. Ja, det vil jeg ha. Hvor mange grader vil jeg ha? Ok, 20 grader vil jeg ha. Bekreft. Neste valg. Vil jeg varme den? Da kan jeg enten sette den opp til 60 grader,
eller 40 grader, men jeg vil ikke ha varmvann i kveld. Da trykker jeg på bekreft. Hva skal det gå på? Skal det gå på gass, på strøm eller el? Ok, jeg vil at det skal gå på gass, bekreft. Vifta skal den starte på eko eller high. Okay, eko er nok, bekreft. On står det, bekrefter jeg en gang til. Nå har jeg satt på en timer som indikerer der. Nå vil varmen slå seg på i kveld, med mindre jeg slår den av igjen. For å slå den av, så må jeg vri meg bort til det nederste symbolet som indikerer timeren. Off står det, bekreft. Nå slo jeg av timeren igjen, symbolet forsvant på topplinja. Valget her er rett og slett for å stille tidspunktet, klokka. Nederste menyen her, en servicemeny. Hvis du sliter med noe, så har jeg ikke villet bruke den menyen her. Da tar du kontakt med forhandler, så vil de hjelpe deg. For å slå av igjen varme eller varmvann, så går jeg opp til symbolet for varmvann, mener jeg, og slår inn på off. Da forsvant symbolet på topplinja når vi slår av varmvannet. Så kan jeg gå på varmlufta, så vrir jeg den helt ned til 0, bekreft. Da slår jeg også av varmluft. I tillegg så har du en termostat i bobilen din. Den kan være plassert på flere plasser. Det ser ut som en liten knapp. Det er rett og slett temperaturføleren som stopper når du har oppnådd ønsket temperatur i boenheten. Da håper jeg du lærte noe i dag, så da er det bare å ønske alle sammen en god tur.